Hei folk, velkommen tilbake igjen til en ny video. Så det her er egentlig et skoleprosjekt, men jeg tenkte at det er anledning til å gjøre det til en type YouTube-video også, så det her er litt jævla random, men her er en video der vi skal snakke om gresk filosofi av alle ting. Så ja, med tanke på at jeg gjør det som et skoleprosjekt uansett, og i hvert fall fant det litt interessant, så tenkte jeg at vi kan bare lage en YouTube-video ut av det i tillegg. Så om du har noen minutter, så sett deg gjerne ned og hør på meg som snakker om gresk filosofi en liten stund. Filosofen jeg har valgt å fokusere på i denne videoen her, det er altså Sokrates. Han var en filosof som levde i oldtidens Hellas i byen Aten. Han gikk ikke ut for å direkte være en lærer, men han var noen som snakket til dem som ville høre på. Og ofte blir Sokrates anerkjent som filosofiens stamfar på mange måter, nesten i likhet med Abraham i de abrahamittiske religionene, med tanke på at det er så masse som stammer tilbake til Sokrates. Mange andre kjente filosofer har på en måte fått nedstammet sin kunnskap fra Sokrates. Platon for eksempel, det var på en måte Sokrates sin elev. Og eleven til Platon igjen var en annen kjent filosof, Aristoteles. Aristoteles igjen var til og med læreren på et punkt til Alexander den Store, som mange kanskje har hørt om. Han tok jo over store deler av den kjente verden på den tiden. Uansett, byen Aristoteles levde i, det var jo Aten, og Aten er det som vi ofte tenker på når vi tenker på demokrati, fordi at det var jo dem som fant på hele konseptet rundt demokrati, det er der det stammer fra, og det er også der masse av filosofien, den kjente filosofien i dag, stammer tilbake fra. Et annet ord for demokrati, det er jo folkestyre, og det er jo fordi at det vil si bare at folket selv har indirekte eller direkte påvirkning på hvordan lederne styrer landet sitt, eller byen sin, eller staten sin, eller hva det måtte være da. Og ironisk nok, selv om Sokrates kom fra den samme plassen som hele det konseptet her med demokrati oppstod, så var han faktisk en relativt stor motstander av demokratiet, og jeg skal fortelle dere hvorfor. Sokrates mente at det var ikke lurt at bare hvem som helst kunne stemme, og at det burde bli avholdt til folk som hadde tenkt lenge og grundig på hva de skulle stemme, og hvorfor de stemte det de stemte. Og for å korte det her ned, så mente han vel egentlig at alle som skulle stemme burde være filosofer selv, fordi det var dem han mente var mest egnet til å kunne bestemme på en fornuftig måte. Han brukte en kjent analogi her som vi skal gå litt gjennom, og det er jo analogien med godteriselgeren og doktoren. Så om du ser for deg de her to som motstandere, så ville godteriselgeren sagt om doktoren, sin motstander. Da ville han sagt til folkemengden: ja, se på han mannen her borte. Han har lyst til å få dere til å stoppe å spise og drikke det dere liker. Dere burde i stedet spise ting og drikke ting som dere ikke er interessert i å ha inn i kroppen deres. Og det kan ende opp med at doktoren sier til dem at han er nødt til å utføre både smertefulle og ubehagelige handlinger mot dem da. Men så begynner godteriselgeren å snakke for seg selv, og da sier han jo at ja, jeg har alle de her søte og gode tilbudene med godteri som dere kommer til å like å spise og få i dere liksom, og jeg vil at dere bare skal kjøpe så masse dere vil, kan bare oppfordre dem da til å gjøre akkurat det de vil, og det her er jo noe som de får direkte glede av å gjøre. På det punktet her så er ikke det veldig masse doktoren kan si for å forsvare seg selv til folkemengden, fordi den ekte sannheten er jo at han er nødt til å anbefale at de gjør ting som er ubehagelige for dem i øyeblikket, men som på lang sikt kommer til å hjelpe dem. Og det her er jo ikke det lette eller korte svaret, og det er gjerne ikke det en folkemengde har lyst til å høre da. Så når godteriselgeren først har lagt sin sak, så er det veldig vanskelig å snu om på det til et realistisk bilde da, der de forstår at de er nødt til å høre på doktoren for sitt eget beste, selv om det virker ubehagelig for dem. Jeg er ikke sikker på hvor bra jeg klarte å forklare det her, men jeg håper i hvert fall folk skjønte hva jeg prøvde å si. Og det som er tingen her da, hovedpoenget, er at opp gjennom historien så har vi mest sannsynlig stemt fram og valgt flere godteriselgere enn doktorer. Og det her stammer bare tilbake til en av mange fundamentale ideer som Sokrates hadde for rundt 2000 år siden, som fortsatt er spørsmål som vi snakker om i dag, og tema som vi diskuterer til den dag i dag, som fortsatt er like relevante. Og mange av tingene han foreslo kom til å skje hvis man styrte på den og den måten, eller kjørte gjennom samfunnet på den og den måten, har allerede skjedd i etterkant, som beviser at han har hatt rett i mange av tankene han presenterte for så lenge siden, helt tilbake i oldtidens Hellas. Den tanken der fikk faktisk meg også til å bli mer kritisk til demokratiet enn jeg den dag i dag, som fascinerte meg litt da. Det fikk meg til å tenke, hvorfor er det egentlig sånn at det å stemme i et samfunn bare er rett som du er født med? Det er bare en selvfølge at alle sammen skal få lov til å gjøre det uansett hva. Hvis du har lyst til å stemme fullstendig blindt, og du vet ingenting om noen av partene, du bare går og stemmer på noen bare fordi liksom, kanskje ikke av en eneste grunn engang, så kan du gjøre det. Det er ingen som kan stoppe det med å gjøre det i et demokrati den dag i dag. Og selv om vi liker å anta at det ikke skjer,
så er det jo selvfølgelig fortsatt en mulighet for at det skjer, og da kan du jo spørre deg selv da, er det virkelig så lurt å la ting gå for seg på den måten? For eksempel da, om noen kjører bil, så vil du jo gjerne at de skal ha et sertifikat for å bevise at de kan å kjøre trygt, ikke sant? Da ville du følt deg trygg med å la den personen kjøre på veien. Så klart, noen kan jo prøve å lære seg å kjøre bil helt på egen hånd, og for all del kan hende at de klarer det helt fint og klarer å kjøre fullstendig trygt uten å skade en eneste sjel. Men det her er jo veldig risikabelt da, å bare la noen få lov til å lære seg det her uten tilsyn av noen som er overordnet og kan bekrefte at den som nå skal kjøre faktisk kan å kjøre på en trygg måte, ikke sant? Så hvorfor det er greit at alle bare tar en sertifikat da, for å på en måte kunne bekrefte det her før de skal legges ut på veien og kjøre helt på egen hånd med alle andre. Så hvorfor ikke stemming på samme måte? At du må ta en type sertifikat eller en type teoritest før du stemmer? Fordi man vil jo gjerne at alle som stemmer faktisk skal vite hva de stemmer for, og ha satt seg inn i det og tenkt nøye på det, sånn som Sokrates foreslo. Fordi hvis ikke du har gjort de tingene her, så er det jo på en måte ikke noe poeng at du stemmer i det hele tatt. Så hvem som helst kan stemme, men at man måtte tatt et lite sertifikat eller teoritest før man gjør det da, hvis man er interessert i å delta i samfunnet og demokratiet og faktisk stemme. Det er i hvert fall en tanke som slo meg da, når jeg hørte Sokrates sine ideer. Ikke det at de ville forlange at alle skulle være filosofer på en direkte så spesifikk måte som han gjorde, men ja, det fikk meg til å tenke i hvert fall, og jeg synes det er interessant at noen som levde for så lenge siden fortsatt får meg til å tenke 2 ganger om hvordan vi gjør samfunnet den dag i dag da. Det som var med Sokrates var at han skrev aldri ned noe av det han tenkte på, noen av ideene han foreslo. Han snakket bare til hvem han som ville høre på. Han var ikke han anså i hvert fall ikke seg selv som en lærer på den måten. Mens Platon, for eksempel, han var jo på en måte en direkte lærer som tok elever under seg. Og han startet jo til og med en skole i Aten, og i stor grad med på å bygge opp utdanning tilbake i oldtidens Hellas da. Men med tanke på da at Sokrates aldri skrev ned noen av tingene han sa, så var det altså eleven hans Platon som endte opp med å skrive ned ideen til Sokrates da. Et veldig godt eksempel på det her er en bok som heter The Republic, eller Staten på norsk, tror jeg. Det her er en bok skrevet av Platon, men den er skrevet mer som en dialog, der Sokrates er hovedpersonen. Så det er litt forvirrende med tanke på at den som skriver selve dialogen er Platon, men han presenterer Sokrates som en karakter i seg selv, altså en hovedperson som diskuterer med andre karakterer for å få fram ideer fram og tilbake. I denne boka her så er det 10 kapittel, kan du nesten kalle det, der de tar for seg mange forskjellige temaer som er relevante til den dag i dag. Noen av universets større spørsmål, for å si det på den måten. Kanskje det mest kjente temaet de diskuterer i denne boka er jo det her med hva er rettferdighet. Og det her er alt for masse til å gå inn på i den lille videoen her. Men jeg har hørt veldig mange bra ting om denne boka. Jeg har ikke lest den selv, men jeg har sett på både videoer og hørt på og lest om anmeldelser av denne boka her. Folk som har systematisk gått gjennom den og snakket om alle forskjellige temaer på en måte oppsummert den da. Det høres ut som en veldig interessant bok. Jeg merker at jeg faktisk fikk lyst til å kanskje lese den selv i løpet av livet mitt en gang. Men med tanke på hvordan Platon skrev ned mange av ideene til Sokrates, så er det egentlig veldig vanskelig å nevne Sokrates uten å si noe om Platon også. Jeg tror den underliggende moralen vi skal ta med oss her i dag, det er det at sånne fundamentale ideer fortsatt blir diskutert til den dag i dag, og at de oppstod så langt tilbake i tid da, og bare hvor relevant de er for dagens samfunn i dag også. Det er veldig, veldig fascinerende. Men med det sagt, jeg håper at jeg klarte å forklare det her på en ok måte, og at andre er med og fant det fascinerende. Så det var min video om gresk filosofi, og da spesifikt litt inn på demokratiet og Sokrates. Ok folkens, takk for at dere så på. Trykk ned, bli med i Vinterdommen i dag, og så snakkes vi i neste stream eller video.